heter André, er 34 år, jobber på Moss Elektro som elektriker. Holdt på med motorsport i 20 år. Jeg har et gjennomsnittstap på begge ørene på ca. 90 dB. Så i sånn teoretisk så er jeg nesten helt døv. Høreapparatene jeg bruker er Phonox, Naida, Paradise. Det var vanskelig, eller så umulig å finne noen høreapparater. Jeg klarte å matche hørselstapet mitt, og jeg var veldig overrasket over hvor bra Phonox-apparatene fungerte mot et så tungt hørselstap som jeg har. De hørselproduktene jeg bruker er Rogeron og TableMic. På jobb så bruker jeg de ofteste møtesituasjonene. Der jeg legger TableMic på bordet og fester Rogeron på foreleser. Når jeg tar en kaffe med kollegaene i pausen, så bruker jeg også pekemodus på Rogeron. Jeg har hatt en drøm om å kunne være med i gruppesamtale, og det har jeg fått til nå. Jeg bruker også Rogeron på trening og når jeg er med venner. Enduro er en motorsport som kjører tøff terreng, og når vi konkurrerer så konkurrerer vi alt fra 2 til 5 timer. Her på klubben så har vi noen ungdommer som kommer for å kjøre litt enduro og motocross. Jeg synes Rogeron er et effektivt hjelpemiddel når jeg er sammen med ungdommene, for da kan jeg bruke den til å peke på dem for å høre bedre hva de sier. Der, selv om du har en funksjonsnedsettelse, så må du ikke la det stoppe deg og prøve å nå drømmene dine.